Da skal vi gå inn på dagens tema. Det er fullfør ditt løp. 1. Korinter 9:24. Vet dere ikke at alle som deltar i et kappløp er med og løper, men bare én får seiersprisen? Løp da slik at dere kan vinne den. Dagens vers, Matteus 22:37-39. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av all din sjel og av all din forstand. Dette er det første og største budet, men et annet er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. Og dagens bibelkapittel er 1. Mosebok 42-43 og Matteus 23. Spørsmål du kan stille deg. Hvordan kan du fullføre ditt løp? I hva slags løp i livet ditt løper du forgjeves? Visste du at livet her på jorden er som et løp? Du løper et løp for Kristus, der du til slutt vil motta seiersprisen. Med dette i tankene kan du analysere for deg hva som egentlig er viktig i livet. En tommelfingerregel for dette er å stille seg spørsmålet: det jeg gjør nå, vil det ha betydning for evigheten? Det er mange gode saker en kan gjøre, og mye er flott og kan se bra ut, men hva er det som egentlig er viktig? Hva slags mål er det du bør fokusere på å score? Skriften gir oss hint om to viktige saker. Det ene er å elske Herren din Gud av all din makt, kraft og forstand, mens det andre er å elske din neste som deg selv. Prøv å se på livet som en trekant der du skal elske Gud, elske din neste og deg selv. Du kan spørre deg selv, hva er å elske Gud? Å tro på Jesus, å følge Jesus sitt ord, lese i Bibelen, tilbe Jesus og prise ham, ha bønnefellesskap med Gud og gjøre det Guds ord sier. Fortelle andre om Jesus og stille seg selv disponibel til å la seg bli brukt av Gud. Enn det med å elske sin neste, hva er det da? Å se mennesker som blir satt i din vei, være god mot andre, ta vare på sin familie, vise omsorg, prioritere andre høyere enn deg selv, vise mennesker Guds kjærlighet. Å elske seg selv går i kategorien av å ta vare på ens kropp. Ikke kjøre seg selv for hardt. Være i hvilen, være frelst, der en har evighetsforsikring. Ha det godt sosialt og åndelig, kjenne til en god menighet, være omringet av gode venner og la seg bli badet av Guds kjærlighet, ordet og Herrens nærvær. Ord fra Herren, ta det her til deg som at Jesus snakket deg direkte. Rop på meg, og jeg vil svare deg. Jeg er den som ser deg og tar vare på deg. Du er så viktig for meg. Hvil i mitt nærvær, og du vil kjenne hvordan jeg vil styrke og forfriske din sjel. Jeg er god, og min favør, nåde og barmhjertighet, er over deg. Ta imot min kjærlighet for deg, og du vil da få kraft til å elske både din neste og deg selv. Jeg er nær. Amen. Amen. Da håper du tar til deg den andakten her. Og nå skal jeg bare dele litt i forhold til det vi har lest nå i andakten. Fullfør ditt løp. Ok, det er sånn, folkens, at vi trenger å fullføre løpet vårt. Jeg har lagt et løp fremfor oss. Du skal ikke sammenligne deg med andre folk og mennesker, men du skal se hva Gud har lagt i hjertet ditt, hva visjonene har lagt i deg, og så skal du se på det løpet som ligger foran deg. Og så tar du til deg det her og vet at jeg skal løpe løpet. Det er ingen som kan løpe løpet for deg, men du selv er nødt til å gjøre det. 1. Korinter 9:24. Vet dere ikke at alle som deltar i et kappløp er med og løper, men bare én får seiersprisen? Løp da slik at dere kan vinne den. Altså, i en konkurranse så er det flere som løper, ikke sant? Men her oppfordres vi til å løpe sånn at vi skal vinne den seiersprisen. Det vil si at du løper på den måten at du kommer i mål, du vinner seier. Og hva er det en idrettsutøver gjør? Jo, han har disiplin på livet sitt. En idrettsutøver tenker over hva han spiser for noe kosthold. Han tenker over søvn. Han tenker over handlingen sine. Det jeg gjør nå, vil det føre meg til målet mitt av å vinne den prisen av å komme først i kappløpet. Han tenker på at han må trene. Og med det her, så kan vi ta den analogien, så kan du tenke, hva er det som er viktig i ditt liv? Hvorfor skal du tenke på de essensielle områdene for å kunne lykkes? Og hva er
det du ønsker å løpe og få seierspris av, jo, det Jesus sin velduft, det diplom fra himmelen, det liksom, du har fullført kallet ditt, du har trofast i det du har gjort, og da trenger du å ta noen valg, og noen valget der at jeg skal ikke bruke tiden min på Netflix, jeg skal ikke bare gå rundt og gjøre ting for å gjøre ting, jeg skal ikke kaste bort tiden min på dataspill eller på ubetydelige saker, men jeg har fokus. Hva er det som er viktig? Hva er det jeg kan gjøre i hverdagen for å styrke mine åndelige muskler, som gjør at jeg kan løpe og få en seierspris? Og det det skriften oppfordrer oss til, at vi skal få lov til å løpe, sånn at vi vinner den prisen. Det er ganske fascinerende, rett og slett, at skriften sier det til oss. Men det er noe vi kan få lov til å gjøre. Og så vil vi da se hvordan vi vil vokse åndelig. Og i det her, så er det så viktig det med den trekanten jeg snakker om, at jeg elsker Gud, hele ditt hjerte og din ånd og forstand og alt det, elsker mennesker rundt deg og elsker deg selv. Altså, du må elske Gud. Når du elsker Gud, så kan du elske deg selv. Når du elsker deg selv, så kan du elske mennesker rundt deg. Det er litt sånn det går. Det er en sånn slags trekant på det her. Så derfor trenger du å la Gud få fylle opp med sin kjærlighet, med sin herlighet, med sin nåde, med sin godhet. Og så tar du imot det. Guds herlighet, Guds nåde, Guds fred og Guds kraft. Og så gir du det videre til andre mennesker. Så det å ta vare på seg selv er essensielt, som Matteus 22, 37-39. Du skal elske Herren i Gud av hele ditt hjerte, av all din sjel og av all din forstand. Dette er det første og største budet, med et annet er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. Så det her, å gjøre de tre tingene her, elske Gud, elske sin neste og elske seg selv, det er veien til gjennombrudd og til seier. Så du kan ta tillegg på den måten her. Så for at vi skal få lov å elske mennesker, må vi ta imot Guds kjærlighet. Og for at vi skal få lov å elske mennesker, må vi også selv få lov til å elske oss selv og verdsette oss selv også. Så det her er bare så essensielt og viktig, alt det her, å elske sin neste som seg selv. Hvis ikke du er glad i deg selv, så klarer ikke du å være glad i andre mennesker rundt deg. Du har kanskje hørt det, gjerne i kristne kretser, de sier at du må tenke på andre og tenke mindre om deg selv og så videre. Men det vil si at du tenker mindre om seg selv, vil ikke si at du skal se ned på deg selv. Det vil ikke si at du på en måte tenker at du ikke er viktig. Du er superviktig, og Gud, du er viktig for Gud, og Gud elsker deg, og han ønsker å gi deg det maksimalt bra. Men det som det på en måte hintes til er at vi skal tenke enda mer på folk rundt oss. At vi går ikke liksom inn i oss selv helt, men vi på en måte, vi ser folk rundt oss. Men for at vi skal gjøre det, så må vi være glad, vi må være trygg, vi må gjerne på en måte kjenne at vi får ta imot den kjærligheten her. Så derfor er det en utrolig bra trekant. Elsk Gud med hele ditt hjerte, elsk mennesker rundt deg, og elsk deg selv. Når du gjør det, så får du til og med lov til å gi ut Guds kjærlighet, du tar imot Guds kjærlighet, du elsker Gud, han føler seg elsket av deg, og så er du med en flere mennesker rundt deg. Så alle de tre faktorene der er utrolig essensielle og viktige for å kunne se gjennombrudd. Og for å fullføre løpet må du ikke sammenligne deg med andre. Jeg har selv vært idrettsmann før, og når jeg skulle løpe 100 meter og 200 meter ut på idrettsbanen på Lillehammer, så sto de klare med pistolen og skjøt, ikke sant, på idrettsforbundet, og da løp jeg 100 meter. Da drev ikke jeg å så meg rundt, jeg drev ikke å tenke på hva skal jeg gjøre i morgen, jeg drev ikke å tenke på hva skal jeg gjøre om et år, jeg drev ikke å la planer liksom. Jeg var fokusert, jeg så på banen, jeg så ikke på de rundt meg, jeg tenkte ikke på sinemann, hva det er han har på seg, hvordan har han det, jeg bare fokusert. Og så løpte jeg for å vinne den runden. Nå var det ikke sånn at jeg er vant da, men allikevel så løpte jeg. Og jeg fikk lov til å løpe. Og det her bare hintes til oss i vårt liv. Løp. Løp den runden her. Ikke se på naboen ute, men se på Gud. Se på det Jesus viste deg. Få en visjon for livet ditt. Og så løp til den farten Gud har satt deg, og i den retningen han har for deg. Amen. Ta til deg det her som en oppmuntring for i dag. Da skal vi videre lese i skriften til dere, så vi vil være med på det også. Så det er veldig fint. Vi prøver jo her å lese Bibelen på et helt år. Så det gjør vi jo, og det er fantastisk bra. Og ønsker du å holde kontakt med meg videre, gå inn på danielhaddal.com og gjerne kommentere inn, skrive inn gjerne her din e-postadresse og navn og sånt. Så kan du få ta del i endre flere tingene de på med, så kan vi holde kontakten på den måten, og så kan du få ta en del av fellesskapet som vi kjører på med. Så Guds velsignelse over deg. Da håper du har en Bibel tilgjengelig.
Vi skal nå se I Matteus kapittel 23. Kapittel 23. Ved over de skriftlærde. Så talte Jesus til folkeskarene, til disiplene sine. De skriftlærde og fariserne sitter på Moses stol. Derfor skal dere holde og gjøre alt det de ber om å holde. Men gjør ikke etter gjerningene deres, for de sier en ting, men gjør noe annet. De binder tunge byrder som vanskelig å bære, og legger dem på menneskers skuldre. Men selv vil de ikke røre dem med en eneste finger. Alle gjerningene sine gjør de for å vise seg for mennesker. De gjør bønneremmene sine bredere, og minneduskene på klesplaggene gjør de større. De elsker de beste plassene I gjestebudene, de beste setene I synagogene, og får hilsninger på torgene og blir kalt rabbi, rabbi av menneskene. Men dere skal ikke la dere kalle rabbi, for en av deres lærer, Kristus, og dere alle søsken. Kall ikke noen på jorden deres far, for en av deres far, han som I himmelen. Og la dere ikke kalle lærere, for en av deres lærer, Kristus. Men den som størst blant dere, skal være deres tjener. Og den som opphøyer seg selv, skal fornedres. Og den som fornedrer seg selv, skal bli opphøyet. Men ved dere, skriftlærde og farisere, hyklere, dere stenger himmelenes rike for menneskene, for ikke går dere inn selv, og dem som på vei inn, hindrer dere I å gå inn. Ved dere, skriftlærde og farisere, dere hyklere, for dere fortærer enkers hus og holder lange bønner for syns skyld. Derfor skal dere få strengere dom. Ved dere, skriftlærde og farisere, hyklere, dere reiser både over sjø og land for å vinne en etterfølger, og når han vunnet, gjør dere ham til et helvetes barn, dobbelt så ille som dere selv. Ved dere, blinde veiledere, som sier, om noen sverger ved tempelet, betyr det ingenting, men om noen sverger ved gullet I tempelet, han forpliktet til å holde den. Dårer og blinde, vær størst, gullet eller tempelet som helliger gullet. Og om noen sverger ved alteret, betyr det ingenting, men om noen sverger ved gaven som på det, han forpliktet til å holde eden. Dårer og blinde, vær størst, gaven eller alteret som helliger gaven. Derfor, den som sverger ved alteret, sverger både ved det og ved alt som på det. Den som sverger ved tempelet, sverger både ved det og ved ham som bor I det. Og den som sverger ved himmelen, sverger både ved Guds trone og ved han som sitter på den. Ved dere, skriftlærde og farisere, dere hyklere, dere betaler tiende av peppermynte, anis og karve, men har forsømt det som veier tyngre I loven, rettferdigheten, barmhjertigheten og troen. Det helt nødvendig at dette gjøres uten at det andre forsømmes. Blinde veiledere som siler ut myggen og sluker kamelen. Ved dere, skriftlærde og farisere, hyklere. Dere renser utsiden av beger og fat, men innvendig det full av rov og nytelsessyke. Du blinde fariser, rens først innsiden av begeret og fatet, slik at også utsiden kan bli ren. Ved dere, skriftlærde og farisere, hyklere, dere som hvitkalkede graver, som nok ser vakre ut utenpå, men innvendig fulle av dødningeben og all urenhet. På samme måten gir også dere menneskene inntrykk av å være rettferdige I det ytre, men innvendig dere fulle av hykleri og lovløshet. Ved dere, skriftlærde og farisere, hyklere, dere bygger profetenes graver og pynter de rettferdiges gravstøtter og sier, hvis vi hadde levd på våre fedres tid, hadde vi ikke vært medskyldige med dem I profetens blod.
Slik vittner dere mot dere selv at dere barn av dem som drepte profetene. Fyll da deres fedres mål, slanger. Giftslangers avkom, hvordan kan dere flykte fra helvetes dom? Se, derfor sender jeg dere profeter, vise menn og skriftlærde. Noen av dem skal dere drepe og korsfeste, og noen skal dere piske i synagogene deres og forfølge fra by til by. For alt det rettferdige blod som utøst på jorden, skal komme over dere fra den rettferdige Abels blod og til blodet av Zakaria. Barakias sønn, han dere myrdet mellom tempelet og alteret. Sannelig sier jeg dere, alt dette skal komme over denne slekt. Jesus klager over Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, hun som dreper profeten og steiner dem som sendt til henne. Hvor ofte ville jeg ikke samle sammen dine barn, som en høne samler kyllingene sine under vingene, men dere ville ikke. Se, deres hus etterlades dere øde. For jeg sier dere, dere skal ikke se meg mer, før dere sier, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Amen. Da tar vi til oss det ordet her, og det er klart det Jesus snakker om her, jo det å leve i helhjertet. Det nødt ikke å se bra ut på utsiden, innvendig. Liksom, du kan ikke fake det for Gud. Gud han ekte, han ser hjertet ditt. Du kan ikke fake noen ting. Han ser til hjertet, og det nødt ikke det ytre er liksom skallet, men det er det indre som teller, det indre livet. Og det det Jesus hintet til her, at det så viktig med å være rettferdig på innsiden i livet. At vi skal ikke dømme etter det vi ser, men ut fra frukten vi ser, skal vi på en måte, skal det være en dom nok i seg selv. Et godt tre bærer godt frukt, et dårlig tre kan ikke bære god frukt. Og et godt tre kan heller ikke bære dårlig frukt. Så det er noe vi kan ta til oss fra det kapitlet her. Da skal vi videre til første Mosebok og fortsette der. Det blir veldig fint. Skal vi se på kapittel 42 og 43. Vi er der inne på med Josef i Egypt. Og det er veldig spennende å lese om Josef og det han erfar. Vi skal se litt på det at Josef her, han jo da blitt som farao. Og så brødrene hans der og skal liksom få lov til å få mat fordi det hungersnød i landet. Og så det sånn at Josef tester brødrene for å se, har de virkelig omvendt seg? For det var jo sånn at de brødrene de sendt Josef som slave til Egypt, de ville drepe han. Og de sendte han dit, og nå ser Josef, han tester dem litt og ser, har de omvendt seg i hjertet sitt? Og samtidig så viser han seg at han jo på en måte kongen til alle sammen. Så det bare essensielt å lese det. Og så litt det her, han her at de kommer tilbake til Egypt, og at Josef fortsetter å teste dem. Første Mosebok. Kapittel 42. Josef brødre reiser til Egypt. Da Jakob fikk vite at det var korn i Egypt, sa Jakob til sine sønner, «Hvorfor ser dere bare på hverandre?» Han sa, «Se, jeg har hørt at det korn i Egypt. Dra ned dit og kjøp for oss derfra, så vi kan leve og ikke dø.» Så dro 10 av brødrene til Josef ned for å kjøpe korn i Egypt. Men Jakob sendte ikke Josefs bror Benjamin sammen med brødrene hans, for han sa, «Han må ikke rammes av noe ulykke.» Også Israels sønner reiste sammen med dem som dro for å kjøpe, for det var hungersnød i Kanans land. Det var Josef som var hersker i landet, og det var han som solgte til alt folket i landet. Josefs brødre kom og bøyde seg ned for ham med ansiktet mot jorden. Josef så sine brødre og kjente dem igjen, men han opptrådte som en fremmed mot dem, talte strengt til dem og sa, «Hvor kommer dere fra?» De svarte, «Fra Kanans land for å kjøpe mat.» Josef kjente sine brødre igjen, men de gjenkjente ikke ham. Da husket Josef drømmene han hadde hatt om dem, og sa til dem, «Dere er spioner! Dere er kommet for å se hvor landet ligger åpent!» De sa til ham, «Nei, min herre, dine tjenere har kommet for å kjøpe mat. Vi er alle sønner av en mann. Vi er ærlige menn. Dine tjenere er ikke spioner.» Men han sa til dem, «Nei,
Dere har kommet for å se hvor landet ligger åpent. De sa, dine tjenere 12 brødre, sønner av en mann i Kanans land. Den yngste hos vår far i dag, og en ikke lenger til. Men Josef sa til dem, det som jeg talte til dere da jeg sa, dere spioner. På denne måten skal dere prøves. Så sant farao lever skal dere ikke dra herfra uten at deres yngste bror kommer hit. Send en av dere av sted og la ham hente deres bror. Dere skal holdes i fengsel for at deres ord skal prøves. Om dere holder dere til sannheten, hvis ikke, så sant farao lever, det tydelig at dere spioner. Så satt han dem i forvaring i 3 dager. På den tredje dagen sa Josef til dem, gjør dette, så skal dere leve, for jeg frykter Gud. Hvis dere ærlige, da skal en av deres brødre sitte igjen i forvaring, men den andre skal dra sted og ta korn med hjem til hjelp i hungersnøden som har rammet deres hus. Hent deres yngste bror hit til meg, så det kan bli bekreftet at deres ord sanne, og dere skal ikke dø. Slik gjorde de. Så sa de til hverandre, sannelig, vi skyldige på grunn av det vi gjorde mot vår bror. Vi så hans sjeleangst da han bønnfalt oss, men vi ville ikke høre. Derfor har denne nøden kommet over oss. Ruben svarte dem, talte jeg ikke til dere og sa, gjør ingen synd mot gutten. Men dere ville ikke høre, se, derfor kreves nå hans blod av oss. Men de visste ikke at Josef forstod det de sa, for han brukte tolk for å tale med dem. Men han snudde seg bort fra dem og gråt. Så snudde han seg mot dem igjen og snakket med dem. Han tok Simeon fra dem og bandt ham foran øynene på dem. Brødrene vender tilbake til Kanaan. Så bød Josef at veskene deres skulle fylles med korn, at hver av dem skulle få pengene sine igjen i sekken, og at de skulle få forsyninger til reisen. Alt dette gjorde han for dem. Så lesset de kornet på eslene sine og dro derfra. Men da en av dem åpnet sekken sin for å gi eselet fôr ved leiren, fikk han se pengene sine. Der lå de, øverst i sekken. Da sa han til sine brødre, «Jeg har fått pengene mine tilbake, og der ligger de i sekken.» Da ble de grepet av angst i hjertet og sa skjelvende til hverandre, «Hva det Gud har gjort mot oss?» Så dro de til sin far Jakob i Kanans land og fortalte han alt det som hadde hendt dem. De sa, «Mannen som herre i landet talte strengt til oss, og han tok oss for å spionere på landet. Men vi sa til ham, «Vi ærlige menn, vi ikke spioner. Vi 12 brødre, sønner av vår far. En ikke lenger til, og den yngste nå hos vår far i Kanans land.» Så sa mannen, han som herre i landet til oss, «Ved dette skal jeg finne ut om dere ærlige menn. La en av brødrene deres bli igjen her hos meg. Ta med dere det dere trenger mot hungersnøden som har rammet deres hus og drav sted. Ta så med deres yngste bror hit til meg, så kan jeg finne ut at dere ikke spioner, men at dere ærlige menn. Jeg skal gi deres bror tilbake til dere, og dere kan drive handel i landet.» Det skjedde da de tømte sekkene sine. Da fant hver av dem pengene sine i sekken sin. Da de og deres far fikk se pengene, ble de redde. Deres far Jakob sa til dem, «Dere har gjort meg barnløs. Josef borte. Simon borte. Og nå vil dere ta Benjamin med dere. Alt dette går meg imot.» Da talte Ruben til sin far og sa, «Du kan drepe mine 2 sønner hvis jeg ikke fører dem tilbake til deg. Overlat ham i mine hender, og jeg skal føre ham tilbake til deg.» Men han sa, «Min sønn skal ikke dra ned sammen med dere, for hans bror død, og han alene igjen. Hvis noen ulykke skulle ramme ham på veien, dere skal dra, da ville dere føre meg gråhåret med sorg til dødsriket.» Kapittel 43. Josefs brødre vender tilbake med Benjamin. Hungersnøden var hard i landet,
Og det skjedde da de hadde brukt opp kornet de hadde hatt med fra Egypt, at deres far sa til dem, «Dra tilbake og kjøp litt mat til oss.» Men Juda tok ordet og sa, «Mannen advarte oss bestemt og sa, «Dere får ikke se mitt ansikt uten at deres bror er med dere. Hvis du sender vår bror med oss, vil vi dra ned og kjøpe mat. Men hvis du ikke vil sende ham, vil vi heller ikke dra ned, for mannen sa til oss, «Dere får ikke se mitt ansikt hvis ikke deres bror er med dere.» Israel sa, «Hvorfor gjorde dere meg så ondt at dere fortalte mannen at dere hadde enda en bror?» Men de sa, «Mannen spurte oss inngående om oss selv og vår familie. Han sa, «Er deres far fortsatt i livet? Har dere enda en bror?» Vi fortalte ham det han ville vite. Kunne vi vite at han ville si, «Ta deres bror med hit?» Da sa Juda til sin far Israel, «Send gutten sammen med meg, så vil vi bryte opp og dra av sted, så vi kan leve og ikke dø, både vi og du og våre barn. Jeg skal selv være ansvarlig for ham. Av min hånd skal du kreve ham. Hvis jeg ikke fører ham tilbake til deg og stiller ham frem for deg, da skal jeg bære skylden for all tid. For hvis vi ikke hadde drøyd så lenge, hadde vi nå vært tilbake for andre gang.» Deres far Israel sa til dem, «Hvis det må være slik, så gjør dette. Ta noe av det fineste vi har i landet, og legg det i veskene deres. Ta dem med som en gave til mannen, litt balsam, litt honning, krydder og myrra, pistasjenøtter og mandler. Ta dobbelt så mye penger i hånden, og ta med tilbake de pengene dere fikk igjen øverst i sekkene deres. Kanskje det var en feiltagelse. Ta også med deres bror, og bryt nå opp og dra tilbake til mannen. Må Gud den allmektige gi dere å finne medynk hos mannen, så han sender med dere deres andre bror og Benjamin. Men hvis jeg blir barnløs, så får jeg være barnløs.» Så tok mennene denne gaven. De tok dobbelt så mye penger i hånden, og de hadde Benjamin med seg. De brøt opp og dro ned til Egypt, og så sto de framfor Josefs ansikt. Da Josef så at Benjamin var sammen med dem, sa han til ham som hadde ansvar for huset hans, «Før disse mennene til huset mitt, slakt et dyr og gjør det i stand, for mennene skal holde måltid sammen med meg.» Mannen gjorde som Josef sa og tok mennene med til Josefs hus. Mennene ble redde fordi de ble tatt med inn i Josefs hus, og de sa, «Det er på grunn av pengene som ble sendt tilbake i sekkene våre den første gangen, at vi blir tatt med inn slik at han kan gå løs på oss, overfalle oss og gjøre oss til slaver sammen med eslene våre.» Så gikk de bort til mannen som hadde ansvar for Josefs hus, og snakket med ham ved inngangen til huset. De sa, «Herre, det er sant at vi kom ned for å kjøpe mat den første gangen, men det var slik at da vi kom til leiren og åpnet sekkene våre, lå pengene til hver av oss øverst i sekkene. Pengene var der i samme vekt. Nå har vi tatt dem med tilbake. Vi har også tatt andre penger med oss i hånden for å kjøpe mat. Vi vet ikke hvem som la pengene våre i sekkene.» Men han svarte, «Fred være med dere, frykt ikke. Det er deres Gud og deres fars Gud som har gitt dere en skjult skatt i sekkene. Jeg har fått pengene deres.» Så førte han Simeon ut til dem. Mannen tok alle med seg inn i Josefs hus og ga dem vann. De vasket føttene, og han ga fôr til eslene deres. Så gjorde de gaven i stand til Josef skulle komme ved middagstid, for de hadde hørt at de skulle holde måltid der. Da Josef var kommet inn i huset, bar de frem til ham den gaven de hadde i hendene. De bar den inn i huset og bøyde seg til jorden for ham. Så spurte han dem hvordan det sto til, og sa, «Står det bra til med deres far? Den gamle mannen dere fortalte om, er han fortsatt i livet?» De svarte, «Din tjener, vår far har det godt, han er fortsatt i livet.» Så bøyde de seg og falt ned foran ham. Da løftet han blikket og så sin bror Benjamin, sin mors sønn, og sa, «Er dette deres yngre bror som dere fortalte meg om?» Og han sa, «Gud, være deg nådig, min sønn.» Han ble nå dypt grepet av medlidenhet med sin bror. Derfor skyndte Josef seg av sted der han kunne gråte, og han gikk inn i rommet sitt og gråt der.
Så vasket han ansiktet og kom ut. Han behersket seg og sa, «Sett frem maten!» Så dekket de særskilte bord for ham og for de andre, for egypterne som spiste sammen med ham. For egypterne kan ikke holde måltid sammen med hebreerne, for det er en avskyelighet for egypterne. De satt rett overfor ham, den førstefødde etter sin fødselsrett, og den yngste etter sin ungdom. Mennene så forundret på hverandre. Fra det som sto foran ham, delte han ut matretter til dem, men Benjamins rett var 5 ganger så stor som den de andre fikk. Så drakk de og gledet seg sammen med ham. Amen. Det var det vi hadde å dele her. Spennende historie med Josef, hvordan han møter brødrene sine igjen. Og han tilgir dem liksom i hjertet sitt. Han er ikke bitter på dem, han tester litt for å se hvordan de skal reagere. Fordi brødrene her så behandlet Benjamin fint. Det var jo dem som sendte han til Egypt, kastet han i en brønn og ville drepe han. Utenom Ruben da, så ville berge han. Men, så ser vi at det er en forandring der, og vi ser at Josef er veldig rørt. Du ser at han har hjertet på utsida. Han går og gråter plutselig. Han blir rørt av en lidenhet for broren sin. Og det er bare så vakkert å se hvordan Gud bare gjør bra ting ut fra ting som har vært skjært, ting som ikke har fungert, ting som har vært vanskelig. Så fikser Gud både i relasjoner, i forhold, i familieliv. Og det her er jo et stort familie liksom. Her er han som er blitt kastet ut for å dø, og som da er kongen i Egypt, så å si. Det er sterkt. Og at Gud bruker han til å berge hele hans familie. Så jeg glemmer til å lese videre med deg. Det blir fint. Må Gud velsigne deg masse. Må du ha en fantastisk fin dag videre. Og Gud elsker deg. Jesus er med deg. Ha det godt så lenge.